Åja, oh, han mistet nettet sitt, ja. Det er for noe tull, da. Hvorfor sliter du med nettet nå, jeg? Ja. Mm. Sliter du med det? Hva er du i gang, Atteri? Ja, men ikke streamen. Jo da. Ja, nå er jeg i gang, at. Ja, ja. Ja, da er vi det. Vi fulgte denne gang. Ja, men da er vi det. Det kom opp med en gang her på YouTube, at du var i gang, at. Hostarkere, han fikk et eller annet problem med nettet sitt. Ja, jeg ser at, for jeg ser ikke Anna... Da må jeg stoppe litt, for jeg ser det at ikke jeg har kommentaren oppe her, det går. Nei, ja. Hallakarer skriver, ooooh! Ooooh, er det to mobile? Ja. Halla, landbruksgutta. Han er sjefstromperen, han driver bare å finne fram kommentarfeltet, så skal han kjøre via her. Halla igjen, Fredrik Linder. Jul Helge Gaming, har dere prøvd American Truck Simulator? Nei, hverken jeg eller... prøvd den, men Jan og Kevin har prøvd den. Der får vi tilbake. Ja. Jeg tror hovedforskjellen på ETS og ATS er vel det at du kjører hovedsakelig kun i Amerika, da. Ja. Og så har du ikke amerikansk lastebil, da. Det er vel noe med det, også. Yes. Du holder noe med tipper ingen i Games of Thor eller News Farming er feit eller late. Neida, men det er ikke det. Å nei da. Bare litt intern spøk mellom hverandre her. Ja da. Osteharke, kan dere prøve å gjette hvor gammel jeg er? Jeg tipper... Jeg bare tipper det. 14! Tipper du, Anil? Nei, jeg tipper en 15. New Holland OM, tipper han var 43. Du... Fredrik Linder, han tipper 12. Trond Gaming, hallo, hallo. Hos Harke Skivevogn, ja. Da er en sikkert mye mer eldre enn vi trodde. Ja. Martin Dokkehaugen. Har han ikke. Blå kraften. Det var det for at man hadde gått ut på. Hva er det nå? Hæ? Om jeg har møtt en blå trakt i lommen? Ja, jeg tror det. Ja, hvem har du så vent litt da? Nei, jeg fikk så mye lyd på grunn av lastebilen. Ah. Jeg sa, å jaså ja, Kristian sa. Ah. Hoste harke, begge to, ja. Ja, da tipper jeg, hvis jeg må tippe på ny da, i mye 20 og 25 da. Tipper en, ja, vil nok tippe det samme som en toer der, faktisk. Var litt yngre. Da har jeg ikke peiling, hoste harke. Da må du heller en, hvor gammel du er. Spiller du ut noe høy, sa han, Kjul Harke. Ja, spesielt når jeg går utenfor lastebilen, da er den veldig høy. Men jeg kan slå ned litt igjen da, det kan jeg gjøre. Ja. Kristian, han har tauet en bil i dag med en 524. Hosteharke 11, skriver han. Ja. Aldri å ha hørt stemme, eller kun bare sett en person som skriver, så er det helt umulig å tippe alder. Mhm. Peder Grefli, han tippet 21. Mhm. Ja. Og den som tipper at Nils er 90 år gammel, han har helt rett.
Nei. Oi. Nå får du do deg ned. Oldefare. Det. Det er det i hvert fall ikke. Oi. Jeg tror nok det er helt umulig å tippe Fredrik Linder. Ja. Hadde vi hatt... hørt stemmen din, da. Da skulle vi nok fått det til. Det kan vi gjøre, vet du, når vi holder NO1. Det blir nok til at vi får møkken av, så kan vi ta imot capsen ned, vet du. Han tipper å... Åja, han tipper på den alderen, han tipper på den. Kristian, altså folk ikke klarer å kjøre bil, ikke noe å ha på vegen. Kjørt, nei. Vegen, jeg er jo klart å kjøre av veien, det var greit. Ah ja, han hadde kjørt av vegen og slekt tullebok som ikke klarte å holde seg på vegen, men han dro opp natt i dag. Ja. Det er flink du, Kristian. Landbruksgutta, ja, det var det jeg trodde. Nils er 90 år. Hei, landbruksgutta. Det er Thor da som er 90. Og Fredrik Linder skriver at han er 45, så jeg tror ingenting på. For nå tror jeg folk bare driver og lurer meg. Så nå har jeg gått over i slik modus at nå tror jeg ikke på noe her. Det er det du kan si på denne TikTok-en. You are tricking me, you naughty naughty. Mhm. Nils er 90 og Thor er 40. Mett i farm. Nils, hvor gammel er jeg? Hvis du svarer feil, så skriver jeg ut en fucking. Du er 14, du, Mette Farm. Jeg bare skriver turer på bilen, eller? Nei! Ja, dæven. Så her, ja, det er... Jan Helge Lundsæter skriver at han er 73-modell. Så nå er det alle prøver å få folk til å tippe hvor gamle de er. Ja. Olav Lerén, han tippet at Nils er 65 år. Nei. Oi, ja, etter 5 minutter klarte han å rygge tå på vegen i grøfta på andre siden, skrev han Kristian. Åh! Oh. Fredrik Linder er faktisk 73-modell. Nei, 45, nei, glem det. Han skriver det i hvert fall, da. Ja. Hosteharke, tror du på at Nils er 400 år? Ja, det tror jeg så gjedne på. Nei. Nå får de ikke han, jo de ikke han. Er en Thor da, som er så. Storsven. Hei, jeg har påskeferie, skråstrekk sommerferie og koronaferie, og skal snart ut i jobb igjen fra 3.8. Kanskje til juleferie. Ja. Det er bra. Du holder en HM. Jeg tippet du er 14, jeg. 14-15. Julhelge Gaming tipper at Nils er 900 år. Hei, Julhelge da. Hosteharke Ugbugg. Jan Helge Lundsæter er faktisk 73-modell, skriven, og Fredrik Linder er 75-modell. Ja, det er gutter med livserfaring. Det er bra. Kristian, jeg tror han skal være glad for at den ene tre hadde stått der, eller så hadde den seilet ned opp vågen. Oi, fust da! Oi. Mettifarm, sa du allerede. Selvfølgelig. Han, New Holland, han fikk 14 i desember, da. Ja. Så jeg bare nevner. Ja. Vi har sledet med det, da. Takk for det. Det er ikke verst. Tippe lotto flere ganger i veka, men jeg er aldri så nemme på å tippe rett der. Nei, det var jo noe med det, da. Og litt opp og ned hvor aktive folk var til å skrive i dag. Ja. Kom igjen, folkens. Det er bare plaget om to. Skikkelig. Jeg bare videreføre det til deg. Ja, vel, ja. New Holland Home? Nei, langt ifra. Du kjører jo mot kjøreretningen, du. Å nei, du drar bare svinga uti der, ja. Ja. Du er ikke jobbet å lure her.
Du har tatt en spansk en og tek en flekk akbar som hadde vel lurt meg til å ta. Ja, stemmer det. Hosteharke. Hosteharke, han har vunnet 50 kroner i lotto. Mø, mø. Woop, woop. Julelge Gaming, jeg har moddet på Blitz nesten alle tingene jeg bruker. Det er tøft. Nice. Jas Bergersen, nei, det er ikke lov til å plage andre. Spesielt Thor, tror jeg han skulle skrive. Ja. Thor, ja. Landbruksgutta, skal en liten tur på Kosta i morgen, ja, men bra. Olav Leren, oss er bare snille med en Thor og Nils. Ja, nei, Mø, jeg tenker ingenting en seriøs Mø, så det er bare å skrive på, så lenge ja. Det ikke blir noe slik stygge ting. Yes. Ole Snåge, tøpsdager rauk når jeg holdt på å blande sement med en jonglir i 61,55. Huff da! Oi da! Hosteharka, han trodde at han skulle bli rik. Games of Christian, Thor, jeg gjetter på at Nils er 3 år. Ja, han er nok den alderen i hugget, men i skrøften så er han 90 da. Hei, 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 dø! Får du noe der ned? Fjøsnisse? Nei, nei. Det er ikke jul enda, vet du. Det er ikke lenge før. Nei, faktisk ikke. Kristian, jeg skal kanskje slå grat i morgen for meg selv når jeg er ferdig, og da skal jeg slå med en kjent 7-24 vario, og da skal jeg slå gras for han i ja, Apetros. Det er bra. Nice. Du holder noe, jeg tror du må varsle meg en gang du stikker forbi Surdal, for da kan du stoppe så vi kan treffe oss. Ja, det skal jeg gjøre, vet du. Så vil du gi meg caps. Hosteharke, 50 kroner er bedre enn ingenting. Helt rett. Det er korrekt. Jeg tippet på da at den lottokupongen din kostet sikkert 60 kroner. Så da gikk du 10 kroner i minus. Jule Helgaming, nei Nils, er 800 år, og Thor er 400 år. Ja, du er en eldre mann enn meg. Jule Helge, bytt om på de tallene du, så er det mer riktig. Peder Gressli, når dere blir 80 år, kommer dere til å gå på ski og er spreke. Og kommer dere til å knakke ryggen deres? Ja. Spesielt Thor. Så takk for det, at det må bli. Bli noen oppegående gamle skrullehuer. Ja. Så lenge jeg er klar i toppen, så er det greit. Ja. En tippekupong koster 50 kroner. Ja, ikke hvis du tar vikinglotto, for det er 60. Det er 60, ja. Og skulle du ha Eurojackpot, så er det 250 kroner for en heil kupong. En settel. Såpass, ja. Ja, det er ikke svindurt. Uff, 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 uff. Jeg taper nesten 250 kroner hver fredag, for jeg er like dum å følge deg hver fredag. Du er dum, støtt. Dø! Hei! Kåre... Ja, nå holdt jeg på å si noe jeg ikke skal si. Åh, dø! Oi. Så er det noe de ved og romsterer og skal ha med noe saft. Bråker og slår kopper alle sammen. Hosta, ikke si det hvis du skal forbi Brummendal. Jeg var forbi Brummendalen i dag, jeg. Og så skrev du ikke ifra på Snapchat, så folk kunne ha møtt deg. Jeg hadde ikke med meg den telefonen. Thor, jeg skrev åt Nils på torsdag og sa at det... At han som bor oppe i Dala... Oppe i Dala her, har en klas. Nesten til 1 million bruker den ikke, bare til pynn. Ja, da har den mye peng. Ja. Hosteharke, hvor skulle du? Damer? Nei, jeg skulle til Elvrum og hente noe og dele til en Volvo 940 Turbo. Aha. 940 Turbo. Yes. Med en grå en sånn, stasjonsvogn. Ja. Skal vi sy... Det er bare drev og romsk på her, sånn. Men jeg skal bare ta meg en liten tur på toaletten, så jeg kommer snart tilbake. Jep, jep. Kom til Fredrikstad en gang da. Det er nok ikke så lenge før jeg faktisk skal dit, Fredrik.
I morgen skal jeg måle skogsmaskiner. Det tøft, Jule Helge. Ja, da jeg så Mjøstårnet. Halla, Harald Martin Kleiven. Nei, jeg var ikke forbi Vinst da, Kristian. Kjørte jeg gærlig her da? Altså, det ikke så halvgærent å se til. Du, Thor. Tullbok. Ja, jeg vet, jeg ble litt uoppmerksom her. Men, det går greit. Nå får bare jeg så snu, da. Nei, jeg ble opphengt i kommentaren av Drikkast, da, vet du. Så jeg tenkte ikke over hvor jeg kjørte hen. Det er ikke noe problem med annet enn at den bare snur, da. Hos Starke, han skulle bare en tur på do, så kom en natt. Så du tre elger i dag gå, Kristian? Kom en vits, du Starke. Ja, disse elga, disse elga. Hører du meg? Ja da, hører deg, vet du. Ja, men da... Er det bra? Er du på PC-en nå, eller? Nei, nei. Nei, du er på telefonen enda. Ja, var det bedre lyd nå, eller? Ja, det ble veldig mye bedre lyd. Heh. Ja, hva er fordelen taktikk at det gikk en tur ut og inn, da, liksom? Kan være det. Men så... Nå driver vi og roter fælt her. Ja, men det gjør du støtt. Du! Hæ? Jeg må kjøre bilen en tur med i dag. Åh? Ja. Skal jeg hente henne på jobb? Nei, ja. Harald Martin Kleiven sier halva to. Ja, jeg skulle til å si det halva, ja. Ja, nå hører vi det bedre. Ja, men det er bra. Bedre lyd er tipptopp, men problemet er da at når jeg skal kjøre til NTM et arbeid, så får jeg ikke lese så mye kommentarer, men jeg skal prøve å lese så godt kan, så jeg får holde det med selskap. Ja, ja, men det er bare koselig. Hans Haugland, dere er kule, takk for det. Takk for det, ja. Jule Helge, det kan du ikke spørre han Kevin om i morgen. For da kan han svare på det han vil selv, tenker jeg. Ja. Slik at han ikke svarer på en hel haug med ting som han egentlig ikke vil at skal bli sagt, og så, ja. Yes. Hostark. Så, hostark, jeg er gammel takk. Ja, men det er bra da, han skal være litt gammel dag, ass. Sånn som du er støtt. Du, den er så litt gammel. Nei. Gammel, jo da. Nei. Fossil. Halla, Harald Martin. Kom og så. Kristian sa, jeg så tre elg i dag med. Ja. Landbruket sa, Thor, jobber ikke du med YouTube da? Jo, YouTube er jobben min. Det jeg driver med traktor og slikt, det er bare sånn jeg driver med Fiat da.
stemmer det. Er du der? Yes, jeg er det, vet du. Ja, jeg datt ut litt når ruten koblet ut på telefon. Nå ja. Ja, ja, men det er sånn som skjer. Ja. Men så var jeg bare svarte på noe, da. Jo, det var det med om YouTube. Det er jobben min, og det er det. Det er det. Så her må jeg få opp at chatten er hjemme, da. Sånn, vet du. Yes. Du må starte god bil. Golf? Yes. Jul helge. Jeg er svimmel i dag, men jeg er vant til det. Uff, da. Ikke godt å være svimmel hele tiden. Nå skal vi se, Holstad er ikke... Er ikke på TikTok, ikke på Snap. Er ikke på Insta, ikke på Twitter, ikke på Facebook. Såpass, ja. Jeg bare driver med noe, jeg sliter med noe greier her. Så jeg hører litt dårlig for øyeblikket. Du hører dårlig støtt, du. Neida. Harald Martin Kleiven er i Oslo. Det er tøft. Gammel skrue, vet du. Der var ikke noe. Der, ja. Det var en hel haug, det var ikke som skulle koble seg opp her. Det var blåtann i bilen og blad i blad. Så koblet den ut fra den handsfree jeg har på grunn. Ja, ja. Jeg svømmer nesten en gang i året, men det verste var 5 ganger i måneden. Uff da, julhelge. Jeg burde fått sjekka ut. Ja, det er ikke bra. Nei. Og da hadde Medic ganske spandere høreapparater. Yes. Hør da at... Hva er det? Lyden min dårlig, at den er en grei. Ja, den er grei, denne. Kevin, han er vel så vidt feilet, tror jeg. Tror ikke han har reist så veldig langt? Nei. Så han sitter sikkert og driver med det han pleier å gjøre på kvelden, så han sitter og anti og spiller. Ellers så ser han Big Bang-teori en gang til. Nå er det sånn smek. Ja, jeg er ute og kjører. Så det er ikke alle kommentarer jeg kommer til å klare å få lese. Men jeg skal da prøve så godt jeg kan. Ja. Hallo igjen, Endre Vlog. Halla. Velkommen tilbake. Velkommen tilbake. Yes. Hei sånn, Jan Erik. Erik Søreide. Hallo, hallo. Bra. Ja, yeah. Han sitter garantert å høre på juleradion. Det hadde han faktisk gjort der om dagen. Hæ? Hadde han det? Kevin hadde hørt på juleradion, ja. Altså, unnskyld meg, men... Ja, spiller farming, står det her. Så er det sikkert noen han svarte her, det. Ja. Det var det støvet, og jeg kjølte med ruta min nede, så dro jeg nett og støv. Ikke bra. Nei. Så, Thor, du mener velkommen til roadtrip, yes. Ja. I dag er det velkommen til roadtrip. Han, Nils, han kjører digital roadtrip, og jeg kjører for øyeblikket i virkeligheten. Yes. Det er belligar da, hvis det smelter for deg enn det gjør for meg. Jep, det er korrekt. Hører Kevin på julemusikk om sommeren? Nei, ikke midt sommer, men Kevin er flekt til å begynne å pynte og glede seg til jul veldig tidlig. Skjønner ikke at det går da, nei. Han... Ja, han koser seg tydeligvis da, med jul. Det gjør jeg og det da. Det. Så...
hvor tid var det han pynta? Det var faktisk han pynte til jul 1. november, han. Og så tek han ikke ned at juletreet sitt før til påske. Uff. Så der er det jula var helt til påske. Ja. Postarke og bjørketre, ja. Olav Leren lurer på om du fortsatt på tur til Wien. Jep, det det. Harald Martin Kleiven, halla dere, halla på du. Halla, halla. Kristian ble ferdig med møkjekjøring før jeg kom hit i dag. Ja, men det bra. Mjølkinga. Mjølkinga var det, ja. Det var vanskelig å se at det må kjøre. Ja. Kan noen av dere tysk? Ja, jeg kan noe på tysk, men det så lenge siden at jeg gjorde ikke alt. Yes. Ich bin ein Spurhund. Var det ikke det jeg sa i julekalender? Jo, det var noe sånt. Hvor lenge man skal, vi skal streame? Altså, nå tenker jeg vel en halv ti, tenker jeg. Ja, hvor lenge har du hatt å laste litt da? En time. Ja. Snart til land. Du får kjøre et last, det sa jeg. Ja. En klein frage. Et spørsmål. Ja. Hei, Nils Farming og Rolf. Ut Snapchat. Ja, skriver Thomas Holte. Jeg har ikke glemt det, Thomas Holte. Det har bare ikke rekt å få sendt det enda. Og Rolf, han på Twitterbærtur. Yes! Neida, han skurte noe, så... Han er jo svigers. Svigers. Yes. Ja, men det er bra, det er viktig. Jep. Så gjør Kristian noe i morgen og skal legge på grogrus på en veg, da. Det er tøft. Nei, traktorkjøring er bra. Vi kjører traktoren når vi kommer hjem i dag, nå. Ja, du skal drive på i natt, du. Ja, vi skal ikke bli sett ut i morgen, da. Kan gøtte ned og gjøre det. Det er jo bare å tanke rumball. Vi skal egentlig ha på kunstgjøsel, og det skal gjøre før det blir regn. Ja. Og det skal være regn i store mengder i morgen. Ja, kan det at du må kjøre det i natt, da? Ja, men forstå på tiden den andre piloten er ferdig med å presse. Ja. Skal vi se, i fjor var vist... Oi, nå begynte å komme litt igjen. Ja, ser du en som heier på Liverpool her? Nei. Vålerenga. Snapchat. Snapchat, du Deutsch. Du tar kryss her, ja. Her hos meg så er det ikke noe donasjon enda, faktisk. Kunne ha ordnet det med Streamlabs? Ja, jeg kunne gjort det. Det er jo de vil tenke litt på det til neste stream. Eller VIP. For den del. Nei, glem det. Ja, du kan ikke ta imot på VIP. Nei. Det kan ikke. To så du snappen min på fredag. Den 17. juli sendte meg en eller annen ekte naboserien. Åja, med han som lekte naboserien. Ja, det så jeg. Det er slik eget filter i YouTube, så hvis at det er ting de før kopiert, så er GameStop stor copyright, da. Så får han jo eventuelt melding hvis at det blir gående over stor... Stein og stopp, holdt jeg på å si. Mhm. Det var noe jeg gjør rundkjøring, så kan ikke jeg se opp etter kommentaret fra øyeblikk. Nei. Men Kristian skal kjøre traktor i natt. Ja. Nattekjøring med traktor, det er fint, etter lenge den har gøtt nok arbeidslust. Ja. Thor, han er på tur etter... Min fru. Yes. Som er ferdig på jobb. Ja. Hallo, Thomas Halte. Hallo. Ja, det var til deg, ja.
stor når du samler rumballer, kan du lage en TikTok av det? Ja. Kan du gjøre det? Ja, det har vært modo. Hvis jeg skal kjøre i, skal kjøre i natt, så blir det ikke noe på TikTok, så, for det er jo så mørkt natt. Men skal jeg kjøre i mørke, så kan du lage en TikTok. Hmm. Hadde jeg hatt mer datatrafikk inkludert i abonnementet mitt i måneden, så kunne jeg streama litt i trollet, men jeg har ikke så mange giga. Nei. Endre Velog, far min var våken i 48 timer for 2 år siden for å kjøre inn rumpaller, ja. Oi. Ja, da var det nok med bunn. Hallo, Jens M. Hei, hei. Hallo, Martin Halvorsen. Barnevern. Den der siste kommentaren der, for noe ting. Gass. Hvem er Rolf? Rolf er Rolf. Rolf er Rolf. Det er ikke Rolf som prater nå da, nå er det meg. Nå er det en Tor. Det er en Tor. Farming gutten. Det er Steam, takk for det, takk for det. Det er bra. Endre Baylog, nettopp fått meg SteelSeries Revival 600. Anbefaler. Ja, det er bra. Karol Martin Kleiven, jeg skal til Grimstad. Ja, det er tøft. Det er nice. Han Christian, han skrev noe om en fent. Fent, denne fenten har blitt sett i grillen og i speil, og bak og bjølke og 2 LED-barer. Det er tøft. Det er nice. Så burde du se på den traktoren igjen, selv om det er mørkt. Oh yeah. Jul Helge Gaming, jeg vil ha ratt og pedaler og alt det der. Og alt det der som 2 skal få. Kan du gi meg en shoutout? T6930 Autopower på TikTok. TikTok. On TikTok. Ja, jeg har ikke lagt så mye vekt på TikTok ennå. Nei, ikke helt. TikTok er egentlig mest bare noe jeg gjør for moro. Jeg kunne ikke tenkt meg å vært samarbeidspartner da, men da må jeg ha 100 000 følgere. Mm. Og det skal vel gutt gjøre oss å havne der? Oh yes. Hva skjer da? Det er parker her, du. Nå leser den. Ja. Sånn. Da har jeg parket. Nice. Thomas Holte, han er like ivrig på fotball i dag som han var sist gang, ser jeg. Ja, jeg ser dette. Hoste Harke, han skriver meg til denne... Åja, det var søskenbarnet hans, ja. Som han lurte på om jeg kunne gjøre shoutout til. Nå ja. Endre Baylogs, pappaen min kjørte Valtra fra Stangeland, Maskin og... Knakk, han fikk en lånetraktor når den var på verste. Så knakk hengefestet der også, hoff da. Åh. Det vil vel si det at han kjører ganske tungt last da, når han først kjører. Jep. Christian har fått mange følgere på TikTok, det er bra. Olav Lerén, du lager bra videoer på TikTok, Thor. Artig å se på deg. Ja, men det er bra, takk for det. Thor, hvem er Markus? Han, Markus, det er en ape i drivet og kjører litt mat iblant. Harald Martin Kleiven, hvor er dere nå? Nei. Hvem er nå? Du er hjemme. Jeg er på Fagernes. Yes. Hoste Harke, må spille Rocket League med broren min. Ja, men den er grei.
Nei, det var tom vasstank som knakk. Det som henger fest ut, det var voldsomt. Såpass, ja. Pinkas 365 og et eller annet annet merke er blinklys. Ja, jeg vet ikke om det Blinker du ikke? Brukte ikke blinklyset nå, nei. Fla. Må kjøre etter trafikkreglene, gutt. Ja, ja, ja. Antiboy, halla. Halla. Det var lenge siden sist. Men det var vel ikke det. Du var vel innom på streamen min, du, for noe jeg tenker med. Ja. Hvor skal jeg nå? Nå skal jeg til Dostok. Aha. Men du, Nils, han fiskevakten som kom jo med kake og kaffe i dag. Ha! Nice! Endre Vlogs, Thor, har du kamfer drops? Please send til meg hvis du har... Nei, nå er jeg tom for kamfer. Det er sant, det var jeg. Jeg huksa det. Det var bare jeg som måtte tenke meg litt om. Åh, ja. Det var nesten så du skulle kote med den lastebilen der, du, Nils. Nei, han... Jeg hadde kjørt litt for langt ut i krysset. Aha. Så han stoppet opp for meg. Tut og kjør. ETST vil komme, men når tid det kommer, det er veldig uvisst. Osteharket får ikke vært i chat, nei, men den er grei. Ja, det var en annen og mye bedre fiskevakt, Nils. Hvis du kan fortelle Thor om forrige fiskevakt, da. Det er bare å skrive det, Kristian. Kan du fortelle, ja, selv. Hvilket spill spiller dere på? Nilsen, han fikk å spille på Euro Truck Simulator 2, han. Yes. Hvilken traktor anbefaler dere at man har hatt konfirmasjon? Nei. Skal man ha seg en traktor tidlig, så er det greit å ha noe som ikke er for stort, og bruke mye diesel i hvert fall. Oh, yes. Oi, oi, her var det fullt råneliv i dag, tydeligvis. Ja. Jan Helge Lundsveter, Harald Martin Klev, ETS 2 er det. Ja, stemmer det. Ja, det er mange trykkene som sitter i chatten som har vært på noen ferietur i sommer, eller? Har de ikke vært på Norges ferie, eller har de ikke vært på andre ture? Nils, heia Odd, heia Odd, heia Odd. Laget vann 3-2 over Ålesund. Ja, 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 ja. Vi får gi oss med en fotballdiskusjon nå, Thomas. Ja, da kan du fortsette, Thor. Ja, det var han skrev til han endre Velox. Ja. Men, han Jule Helge Gaming, Thor, hvis du skal spille Minecraft, kan du ikke spille med ratt og pedaler? Det virker ikke. Nei. Det er nok tastatur og mus der også, som jeg skal bruke. Endre Velox har vært i Sauda, men det snødde siste dagen. Oi, oi, oi. Var det veldig kaldt? Jule Helge Lundsveter, kun vært hjemme og har ikke tenkt på noen ferietur i år. Ja, men det er bra. Det har jeg med. Kun vært hjemme. Yes. Jebomske. Jeg har vært på hytta hele ferien. Ja, men det er bra. Den gamle fiskevakta var noe dritt, sikkert, ja. Han begynte å kjefte på meg etter fiskekort, så sier jeg ikke bare sånn... Ja, det var det voldsomt en fin type da å ha med å gjøre. Mette Farm skal hjem i morgen og er på Hønefoss. Aha, Hønefoss, ja, det er faktisk ikke så langt unna hus, da. Nei, cirka 2 timer. Plus minus. Nei. Plus minus, sa jeg nå, hører du. Med tanke på trafikk, så jo.
kjører den på over Godsfjellet og den vegen, så time er en kvarter siden. Nå får du roe deg ned. NRV Logs, vennen min sto i kø på svenske grensa i 3 timer i dag. Ja, det skal du få meg til å tro. Ja. Øvnatt i dag. Jep. Jimmy Foss, hei Nils og Thor, hallo, hallo. Hallo. Det som tøft, vet du, vi på nye Eurotruck, når det kommer, treeren, så er det pratet på at det skal være animasjon og slekke til vegen. Mhm. Det kult hvis du kan se traktoraten på jorduten og slekk jobber. Yes. Harald Martin Kleiben, hallo, hallo. Morgen, morgen. Kristian, og da trenger til fiskebort, men sånn som det... Ja, det skjønner jeg. Ja, så der kom en Julius inn, da. Nei, da er Julius kom inn om, ja. Yes. Ja. Erik Steinholt, hallo, hallo. En Steinholt var det. Landbruksgutta var borte en liten tur. Hvordan går det? Nei, han kjører da på, han har hentet et nytt lass. Yes. Nå vet jeg ikke hva du har tenkt deg, om du skal kjøre ferdig det lastet. Ja, det blir vel dette lastet, og så blir det vel... Da blir det vel slutt for i kveld. Ja. Da kommer man til å se Thor, hashtag mister full kontroll. Terris og fru kløne. Ja, han... Tilstand er fru kløne. Nei. Jimmy Foss, Nils, kan du også bli med på naboserien? Da har det svært ikke plass til flere i naboserien. Nei. Og nå blir det jo ikke naboserie på en stund. Siste naboserien kommer 19. august, og etter det så blir det litt stille, og så kommer det stream. Stream fra september, og i hvert fall til over nyttår. Ja. Så da blir det streamkanal. Jul Helge Gaming. Ja, jeg har huset ditt, Thor, og har hatt det lenge. Ja, men det er bra. Da sa fiskevakt at du kunne pelle oss hjem, og så satt på pattegrunneier, og da sa han at pappa var i gården på den andre. Oi, såpass, ja. Ja, det er ikke bra, Kristian. Thomas Holte, jeg og jenta mi har vært på komforthotell i Porsgrunn. Det var veldig fint hotell, jeg har lyst til å reise dit inn. Ja, det skjønner jeg, gutt. Jeg har hørt faktisk om det hotellet, det skal vi svare veldig bra. Jimmy Foss, 19. august, det er bursdagen min. Ja, men det er bra. Kristian, han sa hvis du ikke går herfra, så tar jeg en traktor og tauer vekk. Oi, han var sinne, han da. Harald Norsk-Tyn Kleiven, jeg er farming simulator 19, det er bra. Tobias, Thor, kan vi snakke litt på Snap? Ja, etter streamen så kan vi det, Tobias. Men akkurat nå så bruker jeg telefonen min til streamen, så da får jeg ikke gjort det. Harald Martin Kleiven, jeg har FS-Nick P4, ja, men det er bra. PC og P4. Det er tøft. Ja, nå ligger du skikkelig dårlig kø her. Yes. Ikke bare å kjøre forbi på vegskulderen her, lanser jeg. Nei, det var ikke det. Jeg skal gjøre det, Tobias. Jimmy Foss, er det multiplayer du spiller på, Nils? Nei, han spiller single akkurat nå. Yes. Og jeg spiller ikke. Jeg sitter i bilen min. Skal snart til å tusle heimat, så da blir det litt vanskelig å lese kommentarer på den biten bortatt, men det går nok bra. Ja da. Du kan, ja, jeg skal edde rett på Tobias, jeg holdt å si du kan edde med, men jeg skal gjøre det etterpå. Ups, jeg bruker navnet ditt, så det er greit. Endre Velox skal til Bø på mandag, ja, men det er bra. Nice. Det blir nok sikkert tøft. Kan dere komme til Bø i morgen? Nei, det blir litt vanskelig. Har du sånn ikke tid? Nei. Games of Robin, kjør Volvo. Nå har jeg ikke Volvo på denne profilen. Er det
er lenge til neste naboserien episode. Det går samme dagaten fram til det er over. Så da er det på mandag natt da. Ja. Sånn. Nå skal jeg kjøre litt, Nils. Jep. Da har jeg kjøpt 5-7-24 i dag, og kommer om en uke. Det er kult. Da har han gravd djupt i lommeboka si. Oh yes, da har han gravd veldig djupt. Det er en dyr bil, hører du? Dyr traktor. Ja. Tor, har du alle moddene på FS19? Nei. Jeg har ikke det nå. Før så hadde jeg det. Men ikke på FS19 da, det var på FS17, da hadde jeg alt som var i modder blitt spillet. Ja. Farmgutten, Halla. Halla. Jimmy Foss. Ja, nå blir det... flis til middag i to år. Halla, skal jeg tro på? Ja... Det er stengt, da. Skulle... Ja... Det var egentlig meningen at man skulle spørre om noen middagstips her, men butikken er stengt. Ah, såpass, ja. Ja! Da blir det vanskelig. Ja. Farmen gutten sier... Men så... Nei, den svarer deg mamma i da. Det er greit. Ja. Og bare som ikke så ordentlig. Vanskelig, vet du, når den er ute og kjører bil. Yes. Ja, skulle si hei til deg? Jo, hei, tilbake. Det var hei fra frua. Jeg regner med det. Ja. Martin, hallo Martin Kleiven. Hei, ja. Jeg sa hei til deg, vet du. Hvilken bil jeg har? Jeg kjører en Golf. Fyrer Golf. Og så har jeg... Nei, ikke meg da. Jeg hadde Volvo, men jeg har ikke Volvo nå lenger. Nei. Det var vel ikke greit det, kanskje? Ja. Han gikk litt så bra den bilen til at jeg kunne eie den. Ja, han gjorde det. Det var ikke bra. Jeg har ikke fått ordnet den enda, Pinkas. Jeg skal gjøre noe med det i løpet av uka angående multiplayeren. Det er bra. Hans Avoksvein, hallo. Hei. Yes, Jimmy Foss, jeg er akkurat ute å kjøre, så jeg kan ikke få lese så grunnig i kommentarfeltet, for da kan jeg ikke kjøre å plante bilen min i et autoværende eller et eller annet. Ja, det er noe bare en Golf. Haha! Du! Hva er han? Som har en 12-binds bok bare for å starte bilen. Hva er det da? Det er godt å ha det litt artig. Ja. Hallo. Åh, han trua med lensmann med, ja, Kristian. Da var det en skikkelig bannmann, det der, da. Ja. Oi. Ja, det er ikke noe suksess med autoværen og krølla Golf. Du er mer fan til å krølla hår enn krølla bil, for å si det slik. Å, den er Golf. Har du tatt permanent, Nils? Ja, kanskje det, du? Det hadde gjort seg, da hadde jeg fått det med en god latter. Skikkelig Hawaii-krøller i håret. Yes. Fent er jo mers i traktorverden, de da skriver her. Yes, jeg ser dette. Metifarm. Tor, når du sletter alle modsa på FS17, gjorde du det på den lette eller vanskelige måten?
Jeg gjorde det på den vanskelige måten for å bli kvitt alt i harddisken min. For om du sletter mappa, så ligger det fortsatt i undermappet. Det er det som vi fant ut. Ja. Så hvis den vil frigi mest mulig plass for å ha kjapt PC, så er det lurt å gjøre det på den vanskelige og tunge måten. Jep. Og får den med en kaffekoppe? Får den med en kaffekopp, du. Det er flere som skriver om at de har alle modsa i FS17 og FS19. Og snart full lagringsplass, ja. Det tar veldig mye kapasitet på PC-en, alt dette med drivet. Ja, det gjør det. Men nå skal jeg kjøpe min ny PC, og da håper jeg på å kunne få bra med lagringskapasitet. Ja, men sitter jo og tenker. Nå blir det en. Ja, fortsett da. Nei, jeg har ikke FS17 lenger. Jeg har slettet rett og slett. Jeg installerte det alt, og hadde Microsoft kanskje å ta noen slektere revisit-greier, men... Når du har sett og spilt FS19 i to år, og nesten to år da, og to år siden, et og et halvt år siden. Et og et halvt, ja. Og går tilbake til på 17 og ser grafikken, da er det ikke så fristende lenger. Nei. Ikke akkurat. Nei, herregud. Snublet du i kaffetrakteren din, du vel? Nei, han står rett og bare siden av meg her. Åh. Du har slik fancy kaffemaskin. Ja, jeg har Tassimo, jeg. Ja. Den står på kontoret. Jeg hadde det hjemme, men det ble for dyrt. Det ble så mye slik kaffe og kaffe, at det fitt i bikkja. Mhm. Og så synes jeg det smaket best og kaffetrakter ned. Det gjør det jo, men jeg... Skal jeg ordne det, så måtte jeg gått på kjøkkenet, og det gidder jeg ikke nå. Det er langt å gå. Ja, et stykke å gå. Nei, jeg har ikke PC på kjøkkenet, Jimmy. Jeg har den på kontoret. Så er kaffemaskinen der. Når vi skaffer en PC til da, vet du, så kan du ha PC med kaffetrakteren. Ja. Å nei. Du ikke det. Så jeg tror ikke det. Ja, jeg er lat, ja. Det stemmer det, Kristian. Nils er fisefin, han. Ja da, Olav. Til tider så er jeg det. Harald Martin, han har tre Toyota, skriver han. Oi. Hvordan Toyota er da? Jeg så det er hei, jeg. Ja. Det er gøy. Det som er gøy å se på mappet FS17 når det er kommet, da jeg er kommet til FS19, ja, det er sant. Hans Åvok Sveen. Har Nils jobb? Ja, han jobber som trafikkdirigent, men nå er det ganske stille om dagen. På grunn av fellesferien av Børi og alt dette der. Nils, ja, da var det ganske stille alle sammen. Ja, Nils og Thor, hvilken traktor liker du det best? Jeg har ikke noe sånn formening om noe traktor ennå. Nei. Jeg har mine formeninger, men jeg trenger ikke ta noe ditt for det. Nei. Så Kristian, så kaller du meg lat. At jeg ikke orker å gå nesten en time og 30 minutter for å få meg en kebab? Nei, nei. Nei, det var bare josser i det da, Kristian. Så, 1 time og 30 minutter kjøretur for å få seg en kebab? Nei, gåtur for å få seg en kebab. Og gåtur? Ja. Ja, ja, men da kan du trøste deg med deg da, at hvis du går en vei og et kebab av den, så har du trenantåret på turen i retur da. Ja, det har den. Jul Helge... Hva går det? Skal vi se, Jul Helge Gaming, jeg har sett alle videoene og streamene dine, Thor, men jeg kom til 21. streamen i sommer 2018. Åh. Oh. Det er bra at du har sett alle videoene, da. Det setter pris på alle som faste følger av. Yes. Oi. Snart har jeg mat, og da kan jeg få lese litt bedre faste kommentarer. Ja, det tror jeg er best, for nå gikk jeg rett i autoværene her.
Ja, men det er billigere for det enn for meg. Ja, det er det. Det er et par hundre meter unna hjemme, men du har ikke fått vegen her. Ja da. Olav Leden, om det er meg i dirigering om vinteren, ja, det er det, for da har vi koronavaktene, men samtidig så vet den aldri hvordan været forholder seg, så da vet den liksom aldri. Blir det jobb, blir det ikke jobb, blir det jobb, eller blir det ikke jobb? Så det er liksom litt variert dette der, da. Hvor er Akbar? Akbar, han er hjemme, han. Han sitter sikkert og et noe Akbar-greier. Ja. Neida, han Akbar, han... han reiser på ferie, ja. Med bønnen sin, så da... Kan det vel hende med kjente kanskje å se om dukker opp i noe kommentarfelt eller noe slik, men... ja. Inntil vi har så blir han borte 3 uker. Ja. Altså... Vendre Vlogs, jeg har følget deg siden du hadde 53 subs, Thor. Oi! Ja, det er mange som har vært veldig flinke på å følge både med tidlig og lenge. Yes. Hvor lenge skal jeg si? Men nei, nå skal jeg ha denne turen her, og så... er det vel... Stopp for i kveld. Da skal han busse Lulle, han der trailersjåføren. Yes. Da er det busse Lulle. Hvis det ikke tar meg ut, reiser ut en liten tur på dråning. For så. Ja. Prøver å låse bilen min, er det her? Haha. Sør du at den ikke... Velge gaming. Ja. Jeg har sett på deg siden den andre serien du hadde, Thor. Ja, men det er bra. Det er, da begynner det å være ganske lenger siden. For å regne med at det er på FF17 det jeg prater om. Sånn. Home sweet home, vet du. Yes. Fost og hark med i samme smellen. Haha. Der var... Det var Martin Kleiven. Han er 19 år. Ja. Der kommer han fra Stian. Kommer Stian, ja. Halla, Stian. Halla, ja. Nå er jeg på tur til Rostock i Tyskland. Yes, han skal alltid lære seg tysk. Nei. Jeg bor på Leira. Lomen. Det var Martin Dokken som spurte. Yes. Nei, Stian. Jeg er ikke med å kjøre. Jeg har akkurat vært ute og kjørt bil. Jeg har hentet trua på jobb, så nå er jeg akkurat heimann. Så jeg løgget på sofaen og lest kommentarer i dag, og det skal jeg love deg var veldig behagelig. Kan noen please like videoene mine på YouTube, spør Endre Vlog. Metifarm. Gikk en kong 3 timer fra skolen når jeg var hjemme. Da sa jeg utdannet jeg hadde rømt. Åh, just da. Gikk en kong. Gikk en kong. Hva er det for noe av Metifarm? Det leste jeg i sted, Harald Martin. Kristian, nei, det er nok med en kløne på veggen. Trenger ikke 2 kløner, vet du, Stian. Hæ? Markus Hallgren Bregersen, kan du legge ut linken til Discorden? Den har ikke jeg, dessverre. Kristian, får du lagt ut en link til Discorden? Jeg tror jeg har vært på landbruk. Dag i dag kan Stian børe på. Ah, hvordan var det, Stian? Kan endre bli et slik lite brudd hos meg først for å aktivere wifi-en min. Ja, ja. Så der ja, velkommen, velkommen tilbake. Thank you. Vi må se her.
dere svare på en SMS som var litt viktig. Ja, ja. Så skal jeg komme med tilbake på. Ja. Good. Nytt, du har 885 søksmål. Wow! Nice. Gru Anita, nei, han spiller med... Han spiller med Tappen. Yes. Stian sier det var knallbra, mye fint utstyr å se på. Så skal vi prøve nye New Holland T670. Uff, nice. Sindreid Rimol, hallo, hallo. Hei, hei. Endre Velok, jeg var den sub-venn. Nice. Nå har han ført etter at du hadde 200 subs. Jep. Nei, nei, Nils. Jeg skal ta til traktoren og reise ned på gatekjøkkenet og bestille med en kebab på verken med pomfri og bernesaus. Ja. Kos deg. Var det litt skål ikke noe at du hadde fikk lyst på en med? Nei, det er alltid det i sted. Jeg kommer til å sterke at Ugg-bugg igjen. Ugg-bugg. Du lager gaming, jeg skal starte på edit maskiner nå. Ja, men det er bra. Får du pose det med editinga di? Yes. Jan var fin traktor, god plass i hytta slik, men koster mer enn det snakker. Traktorer burde så dyrt noe etter koronakrisen, så det er helt vilt. Ja, ja, ja. Endre Belok spør om det er noen som har Telia. Nope. Jeg har Telenor. Olav Leren, når startet du med YouTube, Nick? Oi. Det er jo med NM Farming i fjor, og så begynte vi med da Nils Farming i år, faktisk. Ja. Skal ta highlighten på lenge da du har drevet båda kanalen, da, så blir det sånn cirka et år. Så det tar jo å sammenlegge deg to kanalen på sin driftstid, da. Ja. Harald Martin Kleiven, han bor i Heidalen. Ja, men det er bra. Nice. Marius Haldien Bergersen. Nils. Viser lastbilen, ja. Ja. Skal stå opp i det sportbæret, og så skal jeg ta en liten titt ut på den. Bra. Vi får det fornøyd, vet du. Valdes Last fikk jo nytt skin nå, så. Ja. Endre Belox, jeg har prøvd å sove med naboen fester, så det endte opp med at jeg så på dere videre. Ja, men det er bra det. Det er koselig det. Så bra for deg. Med tanke på festingen, tenkte jeg. Ja, nei, det... Det er positivt å ikke høre på bråk. Nei, det er ikke noe moro. Stian og Stian, deg, du og Jotta med han her. Yes. Ulelge Gaming, jeg husker første streamen din med Nils og en helt annen lyd. Ja, det var det da. Ja. Lenge siden. Åja. Alt for lenge siden. Første streamen jeg kjørte på kanalen, da var jeg jo alene. Ja. Så da kjørte jeg på det der huske med. Ja, stemmer da. Så det er sant da. Det var jo yndlingsmappet mitt på Sundhagsmods. Sosnova? Nei. I Sosnoka var det. Yes. Mars Halgen Børgersen, hvor tid er neste? Og du spør om neste stream, tenkte du, fra her inne hos Nils? Endre Veglomsen, nå hører de på Elektra-Marcus og Martini, faktisk. Uff da. Ja. Så er det nok sikkert en spilleliste som er litt utdatert som går da, på butikken. Neste stream, ja. Den er ikke helt planlagt enda. Vi tar det egentlig litt som vi har tid til det her. Så, nei, jeg så ikke G6 din enda, Stian. Vi har sett på han etter jeg er ferdig her i kommentarfeltet til han Feta Lars. Du er Feta Lars. Lambeskutta, Nils. Skulle jeg bli modd eller ikke? Jeg kommer tilbake til deg på Discord etterpå, Lambeskutta.
Jeg ferdig med streamen, så skal vi ta det da. Rødt i mat, er det ikke det som står på GPS-en din? Ja. Jeg kan jo også gjøre det slik for dem som vil se lastbilen. Så kan jeg gjøre det slik med, da. Der var du. Harald Martin, Harald Martin, jeg skal sjekke ut den etterpå, jeg vet du. Han, Markus Halgen Bergers Innil. Yes! Endre V-log, den var fin. Takk for det. Landbruksbundet på den åpne server, spørsmålsteg. Jeg tar kontakt med deg privat nå. Privat også. Det var ingenting, å nei, ok. Ok. Det er noe greit. Det var voldsomt at folk kjørte her, da. Ja, de er kriminelle. Endre Veilox, jeg er medlem av Discorden din nå. Nice! Velkommen! Ja. Privatos. Eitos. Fultos. Ostos. Du, får du ta oss og kaste en okobunos nå? Ja, det kan du gjøre, da. Ja. Helt med litt mayonnaise på i mikron. Og så kan du også hilse nakk på det som gjør det samme. Altså, skal jeg se om du noe sann også. Ja. Stian pratet så mye med nakk på det. Nei, det virker som at de har veldig lite kontakt de to. Ja. Kristian, vil du legge ut link til Discorden? Nei, jeg er ikke... Jeg er ikke truende hos meg, men jeg er ikke sånn her, Stian. Yes, Markus. Arax 09, hallo, hallo. Halla! Det spørs om du får samme svaret nå som i sted, og at det ikke var noe. Ja, jeg lurer på meg. Jeg ser at det er et set, så jeg lurer på sikkert om det er... Et set det er med, som jeg kjører med. Åja. Nils, jeg mente, etter brunost, Stian? Han mente Nils, og ikke suppehue. Åja. Ah. Harald Martin Kleiven, kan du sende en snap? Ja, men jeg er ikke noe på snap før jeg er ferdig på streamen, så må jeg forstå hvor jeg svarer på ikke i dag. I landbruksbytta, hvis ikke svaret kan hende at jeg ikke er til teamen, det går sikkert hvis jeg... så sender jeg en melding i morgen, eller i morgen kveld. Garantert. Ja, men det er helt greit, vet du. Markus Halgem spør om er det et stort map du skal flytte på? Nei, egentlig ikke. Sånn. Passer stort, egentlig. Ja. Jøss, yes, jo, suppehug, men det. Du, Stian. Legg deg. Hva vil du gjøre? Han er medlem nå. Sikker på Discorden din, han vet det. Ja. Bra, da la han Kristian opp på snappen din og etter meg. Yes! Ja, så hadde du meint det inn i hengeren at for å stoppe laks massen hadde med selv. Ja, jeg tenkte litt på det. Ja.
Ja da, Nils krasja. Stemmer det. Skriv deg Nils. Så er du sikker på noe her, både med en... Nei, det var sikkert at det krasja. Du velger, hallo. At skulle vise vennen min hvordan du installerer Giant Editor. Hva mente du der, Jule-Helge? Nei! Det er et av de mappene som Thor har spilt på. Nei, det er ikke et av de som han har spilt på. Er det vegsperra? Ja! Du kommer ikke forbi Elan, vet du? Nei, der kommer jeg ikke forbi. For det er kollisjonspunkt på det helikopteret, eller? Nei, jeg tror jeg klarer å flytte på det hvis jeg vil. Hvor langt må du rykke av? Ganske langt. Kjører jeg sunt med midtrabatten der. Ja, jeg skulle ønske det gikk an. Nils. Du heter Nils Kløne. Nei, det kan ikke være. Han har ikke med hodet til å harke igjen. Ugga bugga. Ugga bugga bugga. Det der er så surt, det. Vi meldte Steinar-kara. Det er noe grei, vet du ikke. Yes! Det er veldig surt, dette her. Så jeg kan snu meg her i den veien, da. Var det ikke noe skilting baki der om at veien var stengt, da? Jo, det var, sto egentlig noen politibiler slik, men jeg tenkte at jeg kanskje skulle klare å komme meg forbi. Det var lurt. Men jeg gjorde ikke det denne turen. Ugg, ugg, ugg. Ugg, ugg, ugg til døgnet. Men! Skulle nesten du ha rygget før. Nå kommer du til å ta skåpet i siden på henget. Å nei, det gikk akkurat i siden på bilen, hva de mener. Nå ja, nei ja. Det gikk dette. Ugg. Ugg og bugg. Ja, så starke. Har du det morsomt i deg? Å, du må stå langt bakover, ja. Jep, og så må jeg da litt lenger tilbake, så jeg får snudd. Skal kanskje klare å vri meg ut her. Der, vet du. Funker ikke bremsa mine. Må svare da, om dette her går, eller om rett til skog. Åja! Der var det glatt. Glatt, ja! Det har begynt å regne, da er det skikkelig glatt. Jeg vet det. Ja, Markus, det er det du lurer på. Ja, han kløna der. Gikk beit i øvrigt og væren og så det frang. Yes! Nei, det går bra. Det ble ikke så mye lenger tid på å kjøre der, da. Neida. Ja, hos Arke. Endre V-log. Ugg, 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 ugg. Yes, han kløner han, vet du, Kristian. Ja, men det er viktig å kløne litt med. Ja. Den to dekker feilfri, han helst, så, haha. Metifarm har så dårlig nett at det er last... Nett... At det ikke er så 20 timer å laste ned, ja. Oi, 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 oi. Hostarke, Ugga Bugga, er du en laks? Ja, tror jeg er laks. Nei, Ugga Bugga, jeg er krabbe. Nei, laks. Jeg er krabbe. Klak, klak, klak. Ja, ja. Ja, men ikke konstant 4-7 skriven her. Nei, det er ikke Kristian, så hysj på deg du nå, kløna. Markus, jeg kan nok... Vi har måttet til alle jeg bruker da. Endre Bjørn Dagsbord satt i kvellinga og kodet seg med tellinga. Helt...
Ja, det jævlig sant, det. Den, Markus, altså det blir jo... Slept da på 1000 sub, så blir du slept mod som da er til Shoida. Men vi klarer ikke å få laget til, eller få det til plattform, altså PlayStation 4 og slike ting, det klarer ikke vi å få til. Det er beklageligvis. Skulle ønske det gikk an å få det til. Koste harke, krabber av gårdekåre. Kristian, du kaller meg kløne. Ja, selvfølgelig. Mitt bror er 09. Vet noen hvordan man spiller multiplayer? Da må du laste ned noe som heter Truckers MP. Må få installert det, da er det... Da får du spilt multiplayer. Tor, liker du for i kål? Nei, det liker jeg ikke. Jeg liker ingenting med sau. Det er det verste kjøtet jeg får. Ja, jeg liker ull på sau og klær og tur, men ikke noe først. Du. Hvis du koker pinnekjøtt, så går du i et sauefjøs og står du og lufter skikkelig dype drag gjennom nasen i et sauefjøs, og så går du inn. Da vet du aldri mer sauekjøtt. Ja. Jeg endrer vel også, men det går blant annet å få det godkjent for Giants. Det er mye arbeid med å få det godkjent, så ja. Det er ikke bare bare. Markus Saldien Børger. Jeg har PC, men jeg spurte Thor. Ja, men jeg svarte det på litt da, at vi kommer aldri til å lage noe på slik mods-greier nå, fremover. Kanskje vi får slå over nyttår om det er noe da. Hosteharke, mugga, sugga. Mitt i farm, ikke spikkerfjøft eller annet, nei. Jeg kan gjøre den etter litt til gris, men ikke til sau. Båtgal. Har vært på ferie i 2 uker. Båten kom i dag. Oi, det er kult. Nice. Håper du hatt en fin ferie? Ja. Det er en fin ferie. Mathias Solbakke, Nils må lære deg å ikke være kløne, for du kaller andre det. Jeg bare svarte den, Kristian, han skjønner hva jeg mener, så det er ikke, ikke tenk på det, Mathias. Det er så mye moro at det. Ja. Koste harke, det betyr Thor er en megafyr, takk. Streamen til Nils, den var at den har kjørt for det lastet sitt, og etter det jeg ser, står det at 2 timer, altså 2 minutter, sånn ja, cirka. Ja, cirka 2 minutter. Ja. Mitt i farm, hvis du sender ut modden til Giants, så er halve poenget med modden vekk. Ja, det kan du si. Mathias, ok da, kløne Petra. Ja. Jeg tror du skal roe litt ned her, Mr. Nils, sin Kristian. Aldri Kristian. Han hosteharka, han sier ugga bugga, og det betyr sikkert at han selv er en fis, kan jeg tenke meg. Å nei, det betyr at det er jo sant, det er sikkert. Nei. Ugli. Ugg. Upp, det var nei, ja. Det var voldsomt, han driver nok å lage et nytt, helt nytt stråk, han. Ja, jeg tror det, Jemme. Ja, det var veldig opp og ned med skrivinga i dag med oss, folk, egentlig. Ja, det var det. Hvor mye showet er det vi, eller hvor mye showet er det jeg har hatt, eller har nå forresten? Du som sikkert kan se det. Max. Ja, Max, da har du vært oppe i 43, og nå har du 36. Ja. Og som Kristian, han deler ut linken til Discorden din, så det er bra. Nydelig.
Mett i farm, og julebe og juletøy, synger Thor på gang før innspilling, rekker jeg med. Og nå blir det leven, og nå blir det leven, synger han. Ja. Ja, hoste harke. Ja, jeg vet, dette går opp og ned. Nå er vi 38. Kristian, for dem som lurer på hvordan Nils ser ut, så er det bare en apekatt. Det, Kristian. Nå får du slappe av litt her med. Han nysger ikke Nils, at det sikter til sikkert. Hvis alle lurer på hvordan Kristian ser ut, så så ser han ut som en bavian. Vi har ikke noe slike spørsmål om å følge folk på diverse plasser hos på Harket, dessverre. Dessverre? Jan Helge Lundsæter, 21 likes, ja. Kristian, jeg må jo bare si samarbeiden. Nå er jeg. Og vi er der i dag, ja. Ja, det er vi. Du får hatt svaret, vet du, Kristian. Nei. Du er med alt for nærme. Ja. Jeg la meg alt for nærme den jeg kjørte forbi. Oi. Hør du time? Som sagt, jeg la meg bakke. Nei, var jo rett inn i den lastebilen, jo. Nå kløner du fælt. Nei, jeg kløner ikke. Mathias Odakke, Nils, det er du som er en bavian. Nei. Ja, han klønner litt, men jeg tror han satt og prøvde å lese noen kommentarer, og så sveier han hvordan jeg lastet bilen. Ja. Ole K, han hører på streamen og spiller Eurotruck. Det er bra. Nice. Nå har noen hoste og herke kommet med noe nytt nok, og forlå noen skrev en bug-fug-tug. Ja, nå er jeg spent på hva det betyr. Ja. Men den som vil ha skrevet noe nå, den må skrive noe, fordi nå er det ikke lenge før Nilsen er i land og skal låse. Bug-fug-tug, det betydde at Nils er kløne. Ja, men da har jeg lært meg noe nytt. Uff da. Neste gang jeg kommer på besøk, skal jeg sparke opp døra, og skal jeg bare skrike bug-fug-tug. Bug-fug-tug, og så skal jeg slå den i hugget med purret og døy. Mett i farm, hvis folk lurer på hva Nils ser ut som, så er han... Nei, han ligner ikke på meg. Nei, ikke søren. Hoste, harke, rykk, fugg, tygg. Jaha. Endre Velog, sa det bra, gleder meg til i morgen og neste gang det er stream. Ja, men det er bra. Rykk, fugg, tygg, det var vist at det var klønn av det. Haha! Da takk for den sterke. Mathias Solbakken, nei det er Mats som er tjukk og bavian. Hehehe. Så der ja, nå ser han Nilsværen destinasjonen sin, så da er det bare å følge med på hvordan skal rygge hengeren. Får se hvordan det går i dag. Ja, nå er det da. Hoste, harke, kugg, hugg, fugg. Ja, da er det bare å vente på oversettelsen til akkurat det, da. Mhm. Aktia, Torbakken, Nils, banan. Endre, Velox, crash, crash, crash. Vi får se. Det betyr, altså, kugg, hugg, fugg, det betyr å ha det bra, det. Ah! Borti der, ja. Det ble vist veldig lett. Jan Helge Lundsæter, takk for stream. Ha en fortsatt fin kveld, Nils og Thor. Takk for det, og ha en fin kveld du med. Lige så. Tobias Samlin, du får krasje.
så står det Mathias Solbakken, far, far, mann. Hadde Jan Adriasen, hadde, hadde. Endre Bailogs, kugg, kugg, kugg. Det er svaret i alle tekst enn kugg, kugg, kugg nå, for det er vi sa det. Ole K, hadde, hadde, ja. Hadde! Nils, kjør Volvo neste gang, please. Hvis jeg har fått skinnet til Volvoen, så skal jeg kjøre Volvo. Markus Salhjem Bryggersen, hadde, hadde, ja. Hallo, Martin Kleiven, kan dere streame på den 7. januar 2021? Det ser vi an. Hvem vet, jeg kan hende. Poste har ikke Ugly, ugly. Det ser nok snart grønt her. Der var det. Yes, nei men da. Morgen av folken, sier da. Yes, takk for hjelpet, Thor. Jo, bare hyggelig. Nei men da, folkens. Får jeg si takk for i kveld, og frem til neste gang, møt talast!